Ja, Dag. Din kone har forklaret, at der er opstået nogle problemer her i kvarteret med narkomaner, der samler sig på pladsen og i den umiddelbare omegn af stedet her. Men du har ikke tidligere været udsat for, at du skulle fjerne nogen fra fortovet hernede foran butikken? Nei, dog ikke det har vi ikke vært, men det har selvfølgelig vært tilfeller rundt omkring i området som sådan. Og da har vi også sett at det har vært til politiet, har også vært involvert i slike ting litt lenger ned av gaten, men ikke her oppe. Det er første gang vi ser det her på denne siden av gaten. Og det, der sker den pågældende dag, den 19. marts, det er altså, at der ligger... Hvornår på dagen er det? Det er cirka i 2-3-tiden, er det vel. Og da er det oppstået dette her, at det ligger noen mennesker på utsiden av forretningen nedenunder oss. Vi var lige kommet hjem fra byen, og så får vi samtidig kallesignal fra de ansatte i bokhandlere nedenunder, hvor de spør, hjelp, kan du ikke hjelpe oss? Der ligger noen folk her. Og vi løper selvfølgelig straks ned for å se om vi kan gjøre noe. Tar litt grann i den ene, og sier, du må gå vekk herfra, du må ikke ligge her. Og så plutselig, kort derefter, så kommer det noen politibiler rett ovenfor der. Og så kommer de springende 4-5 politifolk nedover og tar med fatt i meg av alle ting. Det har du aldri opplevd før. Nej, og det vil sige, at politiet kommer altså før ambulancen? Det er jeg usikker på, for med ambulansen, jeg bare synes å huske at ambulansen kørte innen at det var noen blålyser eller noe lignende som forsvant her i området. Men om det var en politibil eller ambulanse, for jeg stod og så en annen vei. På det tidspunkt var du ikke nede på pladsen, da ambulancen kom? Nei, jeg var ikke der nede da ambulansen kom eller var til stede der. Jeg var jo rukket opp igjen, og så var jeg løpt ned en gang til etterpå. Ja. Og da lå det fremdeles noen stykker der nede, mener jeg. Men det kan også være noen tøy og noen bulter som lå tilbake. Det var litt usikker på. For det skjedde så hurtigt det hele. Men du så altså ud som om, de nærmest havde slået lejr hernede på fortorvet foran den kristelige boghandel? Det må man kunne si at de hadde, fordi at de lå langs med vinduet, utenfor vinduet på gaden på fortorvet. Ja, ja det gjorde de. Okay. Og du anmodede mig altså om at forlade stedet. Ja, og da du så kommer ned anden gang, der er politiet kommet til stede. Du kommer måske lige frem ned, fordi du ser, at politiet kommer til stede. Nej, jeg var der nede, og alle hadde kommet ned, og så kommer der pludselig 2-3 politibiler. Ja. Og der vrimler av folk ut, og plutselig kommer der 4-5 mann ned mot meg. Og jeg blir helt overrasket. Ja, men det er jo ikke meg. Jeg står her for å hjelpe disse som bor innenfor de leietagerne vi har i bokhandleren. Og plutselig så sier jeg, du skal med her, du skal med her. Og så klapser de på med noen håndjern, som man kan se her. Og, ja, de mærker, du har på armene, det er efter politiets behandling. Ja, blev du slået? Nej, ikke direkte, men jeg blev klart ganske kraftig i hende, for å si det på den måten. Altså, man tok grep mine armer og lignende, og førte meg vekk fra området her, og opp i politibilen. Samtidig så de smekket på med håndjern. Det var det, som skjedde. Men det man ser på videoen, det er der, hvor du bliver anholdt? Det er vel omtrent utenfor her. Der var jo noen parkerte biler der, så det var litt på å si hvordan det hele var akkurat der. Jeg mener på utsiden av bilene, vekk fra fortovet. At det var utenfor de parkerte biler, for vi har en parkeringsplass like utenfor her. Og der holdt det jo en del biler, naturligvis. Ja. Jamen på den video, som vi har set, der kan man jo tydeligt se, at du bliver belagt med håndjern, og at du derefter bliver sådan temmelig brutalt bliver lagt ned på asfalten. Ja. Og det kan du også se på mærke i banen og armene her til håndjernene. Så det var nok så brutalt, ja. Det var det. Og veget overraskende. For jeg har da aldri noensinne vært i kanari med de noensinne før. Nej. Og man kan jo heller ikke sige, at du ligner en narkoman. Der skal til meget fantasi til at forestille sig, at du skulle være en hjemløs narkoman, vil jeg nok sige. Du forklarede så også politiet, at du var beboer her. Ja. Og det tog de åbenbart ikke for gode varer. Det ikke. Det var det mest overraskende. Det var bare hu og hei og ville dyr og rett i kasjotten. Det var lynhurtig skjedd. Jeg har ikke
Først ble jeg jo kjørt opp på legevakten, altså på skadestuen. Ja. Og så ble jeg, mener det var nærmest en pusterør, altså som de alkoholtest åpenbart, eller et eller annet. Hva det var for noe. Ja. Og så ble jeg puttet i politibilen igjen med håndjern på. Alt var der til stede hele veien. Og så ble jeg smitt på glattcelle, kalles det. Det er altså en glattkelle, sier det, uten noen ting. Ja, det er det, vi kalder detentionen i Danmark. Ikke sant? Men hvad hedder det? Havde du drukket alkohol? Jeg hadde fått noen øl. Og jeg bor jo her, og så er der en øl hvis det. Men det har jeg lov til. Det er jo ikke noe Men kan du huske, hvad de målte din promille til? For det har jeg ikke fått opplyst. Og jeg har heller ikke fått papirene. Jeg måtte jo underskrive papirer som jeg ikke kunne lese. Jeg hadde ingen briller med. Så jeg skulle inn i kasjotten, eller da vi var ferdig i kasjotten snarere for å gå hjem. Etter 5 timer, eller hva det var. Og armorsuget var fratatt meg. Jamen, sig mig, hvorfor skrev du under på papir, du ikke kunne læse? Fordi jeg måtte. Alternativet var at jeg ikke ville bli sluppet ut, ble det sagt. Og de var 3-4 stykker. Og de sa rett ut, hvis du ikke skriver under disse dokumentene her, ja, men gi meg noen briller så jeg kan lese hva det står. Men det får du ikke, vi har ingen briller. Så du må selv finne ut av det. Og så sa de det at hvis ikke du skriver under dette her, så vil vi beholde det her til i morgen eller overmorgen, et eller annet sånt. Altså over lengre tid. Og dette var jo det er jo meget groft. Ja, så hvis vi endelig kom ut... Du overvejede ikke at skrive Napoleon Bonaparte? Nej, det gjorde jeg godt nok ikke. Det havde de som nok ikke kunne se. Neppe. En annen ting er jo det at når jeg skulle bli sluppet ut, det ligger jo ikke så veldig langt herfra denne kasjotten, eller fengselet, så måtte jeg være ute i meget stygt regnvær og gå hjem i skjorteermene. Sånn var jo det. Nå har jeg jo hjertet, vet du for pacemaker, operert i hjertet. Ja. Det har din søn også fortalt, og han har fortalt, at han sagde til politiet, at du var hjertepatient, og at du har været klinisk død. Det har han gjort. Og det var også borte med medisin som jeg skulle ha. Så det måtte de selv skaffe til veie bort, for det var jo ingen som spurte om jeg skulle ha det. Jeg fikk heller ingen smertestillende. Jeg satt der inne tross store skavanker i armer og ben. Og vi hadde tatt inn en liten kopp med vann til å skylle opp tablettene, mine medisiner. Det var det eneste. Ingen bespisning, ingen drikke, ingen verdens ting, ingen smertestillende tabletter. Overhodet ingen verdens ting. Og hvor længe beholdt de der i alt? Jeg mener jo at jeg satt der inne i cirka 5 timer. Men det er svært å se. Jeg har jo ikke armersord på meg. Sånn? Så jeg vet jo ikke Det havde de taget? Ja, det var vekk. Og min ammunisjon som bestod i et nøgleklippe, det var det hele. Så det var jo ikke sett særlig mye. Men armersord måtte jeg ikke ha på meg. Jeg måtte ikke ha en annen ting heller. Ikke mat, ikke drikke, ikke smertestille. Intet måtte jeg få. Okay. Det kan man jo kalde noget af en elendig behandling. Det er ikke et hotel, du kommer til at opsøge igen? Neppe. Forhåpentligvis aldrig. Ikke med din gode vilje i hvert fald? Nej, ikke med min gode vilje. Helt rigtigt. Ja, det er rigtigt. Okay. Har du nogen men af de skrammer, du fik under mødet med politiet? Nøyaktig på selve armene kan jeg ikke si at jeg direkte har men. Men jeg har hatt en ubehagelig tid med dårlig søvn her disse seneste nettene siden dette skjedde. Det må vi indrømme. Du har sådan nogle posttraumatiske symptomer, som det hedder? Ja, det kan godt være, det er noe sånt det heter. Det er i hvert fall ikke særlig sjovt. Det er det ikke. Er det sådan, at det gibber i dig, når du ser en politibil? Dårlig nok, men det er som man ser derover, og ser de der, så går gjerne på den anden side af fortovet. Og hvis der skulle opstå en lignende episode, hvor narkomaner samler sig foran den kristelige boghandel der, det har måske været en bibelstudiekreds, det er godt at vide, så vil du nok ringe til politiet, inden du går ned, og i øvrigt undlade at gå uden for døren. Eller snarere så vil jeg lavere å kontakte det i det hele tatt, og folk vil bli overgrepet og overfallet igjen, og jeg kan ikke gripe inn, for det blir livsfarlig. Jeg gjør det jo for å hjelpe folk, ikke for at de skal arresteres. Nej, det er klart. Det er klart. Ja, man får sig skamse i sig. Ja. Det tror jeg, man skulle sige. Men hvad hedder det? Du skal have mange tak for din forklaring. Mange tak for det. Vi afventer jo at få dokumenterne fra politiet, så vi kan se, hvad de mener, de har oplevet. Tak for det. Tak.